6. desember, som betyr luke 6, som betyr at vi skal vurdere et nytt sted. Nå det pizza di Mimmo, det rett ved kontoret. Nisselua, jeg finner den faen ikke. Gjelle og jeg tok et par øl etter gårdsdagen på kreperiet. Og lua havnet derfor på avveie. Jeg frykter at den lua har funnet et nytt hjem. Men uansett, vi skal inn her, kjøre noe pepperoni-pizza, litt sånn spicy. Det ligger rett ved kontoret, ganske spennende. Vi har fått satt oss og bestilt. Vi kjørte en sterk variant som heter Bomba. Passer jo meg, det alltid det jeg gjør når jeg hopper i sjøen. Bomba. Og en pepperoni, som liksom klassisk. Pepperoni jo obligatorisk på pizza, så da det obligatorisk å teste en pepperoni-pizza. Liten hack da. For å smake på innmaten av pizzaen. Så bare bretter hun. Åh. Du må bare passe på varme da. Det var ikke så dum den her, altså. Du reier liksom ikke så mye dyp på pironen, men... Hvordan ingrediensene og bunnen og... Det italiensk bunn, derfor også ikke noe ost i crusten, som jeg litt sånn sykelig opphengt av. Ja, helt greit med ost, jeg sier. Litt lite pepperoni. Jeg synes de kjipe på Ronis, ass. Altså, jeg har mer diameter pepperoni i nippler enn det de har på den pizzaen her. Og, ja. Siste ingrediensen paprika. Jeg har ikke så mye for mening om akkurat det. Jeg driter litt i for å ha det, men... Jo, noe vi burde notere oss. Den bomba som ikke en pepperoni-pizza har mer pepperoni enn selve pepperoni-pizzaen. Så på sett og vis føler jeg meg litt lurt. Anyways, måtte få på min nye nisselue. Føler meg litt lurt med den pepperonien, men uansett, vi går inn. Det här ska det vara stark. Mm. Känner inte så mycket där för ärligt. Kostar runt 200 spänn. Du får helt klart mer fyll här. Men det är 40 spänn med prisskillnad så det är ju mening. Det är så där så basic pizza för ärligt. Det är liksom sån tranen lite under tranen. Det er noe spesielt, ikke noe høydere, så tykker litt mer på det, så kan vi vurdere etterpå oss. Det er koselig, det er neppo, det er i en sånn litt sånn... Du får en så koselig vibes nesten, fordi du må vite at det er noe som skjer her, fordi du bare går forbi her. Og hvorfor hvis du kan sitte ute, så er det litt nice, for det er et mindre litt en sånn smug, det ligger jo nede i en kjeller. Så jeg vil ikke gå så langt som å si at det er en skjult perle, for det er ikke noe perle. Pizzaen er ikke sånn, oi! Jesus Christ, hit meg tilbake, liksom. Men det koselig. Hvis du i nærheten av Frogner, så det absolutt en koselig og hyggelig atmosfære. Og det helt grei pizza. Det greit fyll. Jeg synes det som så fucka med alle italienske pizzaer, at de har såpass stolthet til håndverket, at de skjærer aldri pizzaen for deg. Jeg glemte å si det når jeg satt der, men jeg la merke det etterpå. Og jeg synes jeg bare blir forbannet irritert over det. Så jeg bare tenkte å få det av hjertet, så jeg slipper å ta det ut på gjølle senere. Og det påvirker faktisk også karakteren, og derfor blir det 7-1, og ikke 7-2. Fordi jeg mener at du kunne kjørt en rulle over pizzaen, men at Jesus Christ, bare 2 minutter, liksom.